velkommen tilbake til Eventyrstund. I dag skal jeg fortelle dere eventyret om ulven og de syv geitekillingene. Det var en gang syv geitekillinger som bodde i et hus sammen med mora si. De hadde lite med mat. Så en dag så sa mora til dem: "Nå skal jeg ut i skogen for å finne litt mat til oss. Men dere, dere må passe dere for ulven. Men ulven, han er jo lusker rundt omkring her en eller annen plass. Og han er veldig glad å spise sånne som dere til frokost." Så pekte hun på ungene sine. "Husk at han er ulven. Han er veldig lur og skal prøve å lure dere hvis han kommer innom. Ja, nå går jeg ut i skogen og finner noe mat. Ok, ha det." Og så for mora til geitekillingene ut i skogen for å finne noe mat til dem. De syv små geitekillingene, de låste døra, og en holdt vakt med vinduet, og en holdt vakt oppe med loftsluka, og en kikket under døra, og de var veldig på vakt alle sammen. De var veldig klar for denne ulven, altså. Men etter en stund, så banket det på døra. Alle geitekillingene skjøt ørene sine rett opp i været. Sånn. Og en av dem lista seg til døra. Og sa med skjelvende stemme: Hvem er det?" Utenfor døra trampet det noen tunge foter. Og de geitekillingene hørte: "Det er mora deres som er kommet hjem fra skogen. Slepp meg inn. Slepp meg inn." Men geitekillingene, de visste med en gang at det var ulven. "Nei, du er ikke mora våres. Du, mora våres har ikke så grov stemme. Du er ulven. Du er ulven," ropte de. Da blir ulven sur og irritert og trampet av gårde ned fra platten. Ungene kjekker i nøkkelholdet for å se om ulven var gått. Og det var han, heldigvis. Geitekillingene trodde at dette var over med ulven og alt det her. Det var ikke det. Ulven, han fikk en genial idé. Han hadde hørt at hvis man spiste kritt, så blir stemmen lysere. Så han fant et kritt på bakken, plukket det opp og spiste det. Og satt det med en gang fast i halsen. Vil på kveles. Men heldigvis så klarte han å svelle det rett ned. Men han glemte å tygge det, for det skal man egentlig gjøre, tydeligvis. Jeg vet ikke. Men uansett, han fant et tilkritt, og han tygde det godt. Og nå var stemmen hans blitt annerledes. Ulven, han gikk tilbake til huset, hvor de syv små geitekillingene hadde barrikadert seg, og banket på igjen. Og geitekillingene kjekk ut av vinduet. Men ulven, han hadde gjemt seg så de ikke så han ut av vinduet. Men de ropte ut, eller de spurte gjennom døra: "Hvem er det?" Og ulven svarte med den merkelige stemmen sin: "Det er mor deres som er kommet tilbake fra skogen og har med noe godt til dere." Så rar var stemmen til ulven blitt etter at han spiste det krittet. Merkelig greier. De syv små geitekillingene, de så bare rart på hverandre. Hva? Hvem er det her? Hva i all verden? Det der er noe, i hvert fall ikke mora våres. En av geitekillingene fikk en god idé. "Hei du, du som er der ute, ta og legg labben din på vindueskarmen, så ser vi om du er mora våres eller ikke. Ok?" Og ulven, han tenkte ikke over det, for han la foten sin på vindueskarmen. Og da så geitekillingene at den var svart. For geitefota, de er jo hvit. Men den her, den hadde skikkelig svart pels. Og sånne lange klør og sånne. Og da sa geitekillingen: "Oh my god! Det er ulven! Det er ulven! Det er ulven! Det er ulven! Gjem dere!" Og alle geitekillingene sprang og gjemte seg med en gang. Men den eldste, han sto enda med døra. Og han sa til ulven: "Du er ikke mora våres! Du er ulven! Du er ulven! Ha det!" Og så låste han døra tre ganger. Igjen. For det var tre låsene de ikke hadde brukt enda. Nå ble ulven skikkelig sur og irritert. Han trampet av gårde ned fra plattingen til de syv små geitekillingene. Så fikk han en til idé. Han gikk tilbake. Han sa tilbake med den veldig rare stemmen sin: "Baker, du, kan du ta og gjøre foten min hvit?" Han baker, han flirte noe veldig ut av den rare stemmen til ulven. Men han gikk noe med på det allikevel. Han døppet fotene til ulven
opp i mel, så at den ble helt kvitt. Og igjen, så gikk ulven tilbake til huset med de 7 små gjeddekillingene. Han gikk opp der og banket på for 3. gang. Og gjeddekillingene var straks med døra, alle 7. Og de sa, «Hvem er det?» Og ulven svarte, for nå hadde han øvd på stemmen sin. Nå hadde han, på veien dit, så hadde han øvd litt på hvordan han skulle få det. På hvordan han ikke skulle få sånn her, «Hallo, hva er det for?» Til en litt mer, «Eia», sånn, skummel. Men litt mer sånn, litt mer ordentlig stemme. Så ulven, han sa, «Til mora deres, som er kommet tilbake fra skogen, med noe godt til dere, alle sammen.» De 7 små gjeddekillingene sa, «Vent nu, vent litt! Ta og legg poten din på vinduet, så vi er sikre på at du er mora våres. For det har vært en kar her og lurt oss en et par ganger tidligere.» Så ulven, han tok den hvite poten sin og la opp på vindueskarmen. Når de 7 små gjeddekillingene så at poten var hvit, så trodde de at det måtte være mammaen deres som var kommet tilbake. Så de låste opp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 12 låser på døra og lukket opp døra. Da kom ulven inn. Det ble vild panikk i huset. Alle gjeddekillingene sprang overalt. En sprang og gjemte seg under vasken. En hoppa i senga. En hoppa under senga. En hoppa opp på gardinstanga. En sprang og gjemte seg inn i et skap. En sprang bak TV-reolen. Og en sprang inn i klesskapet. Og en gjemte seg inn i klokka. De hadde en sånn svær, diger klokke som en sånn klokke som står på gulvet. Det er ikke så vanlig nå i dag. Men han sprang i hvert fall inn i en sånn svær, diger klokkekasse. Men ulven var så sulten. Og han var så rask. Han fant 6 av disse gjeddekillingene. Med en gang. Og når han fant dem, så spiste han dem ikke. Han bare slukte dem uten å tygge. Smelte dem rett ned i magen sin. Og nå var ulven så mett. Og han var så trøtt. At han gikk ut for døra og la seg under et tre. Og snorka. Så blarene ristet på trærne. Men han hadde glemt en. Men da geitemora kom hjem, så at døra sto åpen. Hun slapp det hun hadde i hendene, og sprang inn det forteste hun kunne. Hun kunne se huset sitt i et eneste rot. Benker var velta. Bord var kløyvd i to. Bestikk lå over hele gulvet. Kjøleskapet sto åpent. TV-en sto på TV2. Sengklær var revnet i filla av et eneste kaos. Og hun ropte etter ungene sine. «Hvor er dere, henne? Hvor er dere, ungene mine? Hvor er dere, hallo?» Hun lette altså overalt. Nå fant de henne. Hun fant dem ikke. Så hun begynte å gråte. Til slutt så hørte hun en tynn stemme som kom ifra klokka. «Jeg er her, mamma!» hørtes det. Og geitemora, hun sprang bort til klokka og hjalp ungen sin ut. Men nå hadde hun mistet 6 av 7 unger, og hadde bare 1 unge igjen. Plutselig hørte de en lyd som kom ut fra enga. De gikk straks ut for å se hva det var som foregikk. Og under et tre, der satt ulven. Og sov. Og jammen var det ikke noe som rørte seg inn i magen på han. Og geitemora, om hun skjønte at alle sammen måtte være i livet inn i magen på en eller annen måte, så hun sendte den minste tilbake inn for å hente nål, tråd og saks. Så begynte geitemora å skjære opp magen på det her monstret. Så straks hun hadde skjært et lite hull, så kom det et geitehode fram. Jo mer hun skjærte, jo flere hoder kom til syne. Og en etter en plumpa alle sammen ut av magen til ulven. De var i livet, og de hadde ikke påtatt seg noe skade. De var helt fine og freske. Men nå var de lur. Nå fant de noen 7 svære steiner og puttet tilbake inn i magen på ulven igjen. Så sydde hun geitemor, hun sydde fint ihop magen igjen etterpå. Det er ganske grotesk hvis du tenker på det. Men når ulven våkna opp, så var han så mett og så tørst at han måtte gå og drikke litt vann.
Heldigvis så var det vann like ved siden av, i en sånn brønn. En sånn djup brønn. Ulven har merket ikke noen forskjell på magen sin. Men når han skulle bøye seg ned for å drikke litt vann, så ble han plutselig framtung, for magen var plutselig blitt kjempetung av de her steinene. Så ulven, han ramlet ut i brønn og sakk hele veien ned til botten. Og drukna. Men jettekillingene og mora, de var kjempeglade for at ulven endelig ikke var mer. Og de dansa og sang rundt brønn. Og snipp, snapp, snute, så er det eventyret ute. Vi ses i neste eventyrstund. Ha det!